Ja, da skal vi se på noen forskjellige ting fra Bibelen. Det gjør vi jo i hvert møte. Men det som vi altså kanskje tradisjonelt kaller en bibeltime. Og da må den jo være en time. Skal ikke holde på så lenge, men kom inn på noen forskjellige skriftsteder som belyser et tema. Det er det vi ofte kaller en bibeltime. Tusen takk for offergaven som er samlet inn, og overbevist om at Herren han elsker og lønner enhver glad giver. Jeg tenker på sånn som der står for eksempel i Efeserbrevet. Dette er jo et veldig vanlig vers, la meg bare sitere det. Og der står der i det 6. kapittelet og 10. verset. Der har Paulus skrevet om mange forskjellige ting, om formaninger til menigheten, og formaninger til foreldre, og formaninger til barn, og formaninger til fedrene og mødrene og alle som er i menigheten, og til arbeidsgiverne og arbeidstakerne, formaner han. Og så sier han da i det 10. verset, for øvrig, jeg tror den nye Bibelen som kanskje noen der har enda til slutt, altså som en siste bemerkning her, så sier han til slutt, bli sterke i Herren og i hans veldeskraft. Ikled dere Guds fulle rustning, så dere kan stå dere mot djevelens listige angrep. Altså så er det altså en oppskrift i Bibelen til å kunne stå seg. Og så har han nevnt disse forskjellige kategoriene som jeg nevnte her, og mer til, med hjem og arbeidsforhold, og forhold mellom mann og kvinne og barn og hjem, og alt dette her, så sier han altså at det er en vei til å kunne stå seg. Det er en vei til å kunne få seier i alle ting, sterke i Herren. Og at gjennom disse tingene så møter vi også djevelens listige angrep, men at det er en vei til seier, uansett hva det er. Det som jeg tenkte litt på, det er det som har med vår stilling i Jesus Kristus personlig, og den stillingen vi da har som menighet, som alle de enkeltpersonene med ulike tjenester, i alder og i nåde og kjennskap på forskjellige trinn, gamle frelste, nyfrelste, og under en modningsprosess som vi alle sammen er, så er det altså en stilling som Bibelen maner oss til, det er å bli sterke. Nå definerer Bibelen hvor sterke vi skal være. Det er en slags herlighetsteologi, og mange kanskje legger merke til det sånn innimellom, for av og til noen saklige bemerkninger, for å si det sånn, at det virker som en negativ herlighetsteologi, og det er det virkelig. Jeg er negativ til fremstillingen av en herlighet som hører hjemme i en kommende epoke i frelsen, som Svein innleder med her. Det er enda ikke åpenbart hva vi skal bli. At det er en fremtid, og det har jeg talt om på noen timer på en kassettserie, for de som er interessert i det, så talte jeg om vårt liv etter bortrykkelsen. Altså, hvilket liv skal vi leve etter bortrykkelsen? Og det er klart at da er vi inne i det som Bibelen sier, at det er enda ikke åpenbart hva vi skal bli. Altså, han som vi elsker, men ikke har sett. Han som vi elsker, men vi kjenner han ikke fullt ut. Men han sier, da skal vi kjenne fullt ut. Liksom vi er fullt utkjent av ham. Han vet mer om deg og meg enn vi vet om ham. Så la oss ta det med oss, at det hører med. Og da siterer jeg fra Romerbrevet 5 og vers 17. Jeg har skrevet ned noen av disse skriftstedene, så jeg slipper å bruke tid på å slå dem opp. Og der står det, for kom døden til å herske. Ved den ene, på grunn av den enes fall, og det er fra Romerbrevet 5, hvor det er talt om Adam og det som følte i fotsporene på hans synd og Eva da, så skal meget mere de som får nådens og rettferdighetsgavens overvettes rikdom leve og herske ved den ene Jesus Kristus. Så har vi altså en verden som du kan dele i to. Ikke antallsmessig kan du dele i to, for det er bare en mikroskopisk liten del av menneskeheten. 8 milliarder mennesker på kloden i dag. 16 milliarder mennesker som kanskje har vært født og oppvokst i denne verden fra Adam og frem til i dag, så er det bare en liten mikroskopisk brøkdel
som har opplevd noe av det å leve og herske ved den ene Jesus Kristus. Den andre store gruppen, det er de som døden hersker gjennom på grunn av fallets følger. På grunn av den synd, den, det som er arvet fra fedren, som Peter skriver om. Så står det i Åpenbaringen 1, og vers 5-6. Der hilser han en hilsen fra Jesus Kristus, det troverdige vitne, den førstefødte blant de døde, og Herren over kongene på jorden. Han som elsket oss og har fridd oss fra våre synder med sitt blod, og som har gjort oss til et kongerike, til prester for Gud og sin Fader, han tilhører æren og styrken i all evighet. Amen. Der står at han er Herren over kongene på jorden. Så har jeg alltid, fra jeg slo øynene opp i en menighet som liten unge, hørt liksom at det er han som, at kongers hjerte er som vannbekker i Herrens hånd, han bøyer dem dit han vil. Ja vel, så kan man jo si det sånn, at han bøyer det dit han vil. Så kan man jo se på alle kongene som regjerer nede i Midtøsten nå, at det er kongen som har formet de motsetningsforholdene da, at han har bøyd disse i alle mulige interesseretninger, så er det en måte å tolke det på. Og at alle de bestialske kongene og fyrstene og herskerne og sarene og faraoene og andre som har levd, alle kyrosene og alt som vi leser også om i Bibelen, at de er i Herrens hender, at han er, at der står at, at han er herre over kongene på jorden. Jeg har ikke mot til å si at denne tolkningen er feil, som jeg nevnte nå, men jeg har mer tendens til å tro at han er herre over sitt kongerike. Og hans kongerike består ikke av de menneskene jeg nevnte. Hans kongerike, det består av hans folk, og de skal komme inn på. Så han er kongen over kongene. Han er kongen over de som er konger i et kongerike av prester for vår Gud. Så jeg skal sitere det verset fra Peters brev. Men det tror jeg, at det er der han er konge. Jeg kan i hvert fall ikke se at han utøver noen regjeringsmakt gjennom noen av de kongene, skal jeg holde de snille kongene våre for gode til å si noe negativt om det. Men det er langt derfra til at han hersker gjennom dem. Sånn som jeg ser det. Men der står at han har gjort oss til et kongerike, til prester for Gud og sin Fader. Han tilhører æren og styrken i all evighet. Så får vi konstatere at vi som sitter her inne i Landvik bygdehus i kveld, og de mange som kommer til å lytte til denne talen, for den er tatt opp og blir sendt ut når jeg i neste møte fullender denne bibeltimen. Så at vi tilhører et kongerike, og som et kongerike, så vi har jo nå litt, skal jeg for all del ikke komme inn på, alle, jeg hørte det på nyhetspanelet i dag i nyhetssendingen, om meningen, om betydningen, og hvilken mening folk har om det norske kongehuset og kongefamilien da, etter det som har skjedd med dette prinsessebryllupet og likedan med en annen familie med det, som vi kjenner til. At det er sunket ned. Og det forventes at alle som hører til i en kongelig familie har en oppførsel og en, hva skal du si, en oppførsel og et nivå som ligger et hakk høyere enn det normale. I hvert fall som ligger på et respektabelt nivå i forhold til hvilke kongerike det dreier seg om. At det ikke er bare sånn en banankonge nede i Basutuland, men jeg tenker på virkelig et sivilisert kongedømme, monarki. Så forventes det at fra de er små, som ble også nevnt den gangen som det ble et arvingsskifte til hvem som skulle ta tronen når kongen døde, så ble det jo vedtatt at den førstefødte av kongens barn skulle være arving. Og nå var det i dette tilfellet Märtha Louise i vår følge, og så kom da Håkon som nummer to. Er det ikke sånn å forstå dere som følger med kongehuset? Og da ble det vedtatt at jo, heretter skal det skje, men det må gjøre seg gjeldende for neste generasjonsskifte.
For nå er allerede den prinsen som er født som nummer to, allerede blitt opplært i og har blitt drillet i det å skulle bli konge. Forstår du? Så jeg bare sier det som en unødvendig bemerkning, men som allikevel er sant, at, at alle som er i et kongerike og skal være konger og prester, de må oppdras i rollen. Kan ikke bare finte rundt med hvilken som helst mening, men de må ha en solid forankring i monarkiets grunnvoll. Nå kom det. Åpenbaringen 5 og vers 9-10, så står det om den skaren som står for tronen der. Og der sitter en på tronen, der sitter ikke tre, der sitter en på tronen. Og så står det, de synger en ny sang og sier, verdig er du til å ta boken og åpne seilene på den, fordi du ble slaktet og med ditt blod kjøpt oss til Gud av hver stamme, tunge, folk og ett, og gjorde dem til et kongerike og til prester for vår Gud, og de skal være konger på jorden. Jeg sier bare disse ordene sånn innledningsvis for å understreke at vi er konger. Vi har en kongelig, en fyrstelig, åndelig, fyrstelig rang. Så er det som sagt at Jesus, han er kongenes konge. Han er konge over kongene. Akkurat når Peter sier at han er medeldste, så sier han at når han overhyrden åpenbares, han sier, jeg er en hyrde for menigheten, men det er en overhyrde. Han heter Jesus. Han er hyrdenes hyrde. Han som var hyrde i Israel, han heter David, men han sier, Herre, det er min hyrde. Så alle som er konger i Israel, de har en som er deres konge. Så la det stå fast. I 1. Peter 2, og vers 8-9, disse, så nevner han om noen, noen i motsetning til andre, disse som snubler ved sin vantro mot ordet, dertil er de og satt. Og jeg slår opp grunntekstordet, titt ei med, satt, altså satt, dertil er de og satt, titt ei med, som da betyr, og som er oversatt sånn i andre oversettelser, der er de plassert med en hensikt. De er det fordi at de har en hensikt med at de har snublet i sin vantro mot ordet. Husk at det er noen som må oppfylle de profesiene som gjelder både i vår tid og i fremtiden, over de som ikke overhovedet lot seg styre av ordet. De var satt til det. Det er ikke sånn at Herren sier, jeg håper der kommer en antikrist som kan oppfylle de profetiene som er gjettet på måtte komme til å skje. Det er ikke sånn. Han visste nøyaktig hva som kommer til å skje. Derfor så utvalgte han en som kommer til å fylle den rollen. Og ved siden av han mange, mange andre. Så sier han, disse snubler, men dere er en utvalgt ett. Og grunntekstordet for utvalgt betyr genos. Det er genos. Og genos, det betyr, som andre oversettelser som jeg har, sier, det er en utvalgt slekt. Det er en utvalgt ett, står det i vår Bibel. I grunntekstens oversettelse, så står det på engelsk kin, som betyr familie, ikke sant? Kin. Altså, det er en utvalgt familie. Det som er med denne utvalgte kongeslekten, det er at den er familie. Og sånn er det med kongeslekten. Der kommer ikke tilfeldigvis en trampene ned fra Hallingskarvet og sier, jeg vil være konge. Du må være født inn i en familie. Og sånn er det også i denne åndelige familien. Det er en utvalgt et kongelig presteskap, et hellig folk. Hellig igjen, så er det altså dette spesielle hagios, som betyr utenom det vanlige, altså, som betyr original. Der er et hellig folk, et folk til eiendom for at det skal forkynne hans dyder, hans storhet, hans verdier, som kalte dere fra mørket til sitt underfulle lys. Så sier han videre i det samme kapitlet, i det 8. verset, dere hører til, altså, han sier at Jesus var den sten, han som er kongenes konge, han som er kongen over alle konger, han er den sten som bygningsmennene forkastet. Og hvis han er den sten som bygningsmennene forkastet, så vil hele hans legeme være den sten som bygningsmennene forkastet.
Derfor så opplever vi det som Jesus sier. Har de forkastet meg, så skal de forkaste dere. Har de hatet meg, skal de hate dere. Har de kalt husbånd Beelzebul, hvor meget med hans husfolk, forstå du. Og så nevner han igjen og igjen at vi deler skjebne med han som er kongen. Vi er kongens folk som ikke står på utsiden i en mer, hva skal jeg si, gunstig posisjon, men vi står i den samme posisjon som kongen. Så er det at i Matteus 16 så er det at Jesus tilkjennegir sin menighets opphøyde stilling, sitt kall. Du vet, Paulus skriver til filippenserne om sitt høye kall. I vår bibel står det som kalte meg til det ovenifra i Kristus Jesus. Jeg har talt over de ord noen ganger og gått tilbake til grunnteksten som sier mitt høye kall. Altså kall et høyt kall. Det kaller det ut av noe som ligger på et lavt plan, og så helt ut av det og inn i et høyt kall. Så sier han her i Matteus 16, vers 18-19, og jeg sier at du er Peter, og på denne klippet vil jeg bygge min menighet. Bygge min menighet. Og du vet, når det står menighet her, så står det altså i grunntesten ekklesia. Ekklesia, og det er et folk som er tatt ut av det store folket. Hele verdens folk, det har jeg vært inne på for en tid siden, kanskje du husker det, at hele verdens folk, hele menneskeheten, verden, så keiser Augustus, han bød at hele verden skulle innskrives i manntall. Der står det grunnsøsen øykumene. Øykumene, hele verden, det er øykumene. Det er derfor all fellesskap mellom alle religiøse retninger da kalles øykumene. Økumenisk, fordi det består på tross av alle meninger og alle retninger og hva det er, så skal du kunne være sammen. Men ut fra økumene, som er hele verden, hele menneskeslekten, så tok ut Gud en utvalgt flokk, som han kalte ekklesia. Det betyr at de er tatt ut ifra. De hører ikke lenger til det andre. Vi er ikke konger i denne verden. Vi er ikke politikere i denne verden. Vi lar ikke verdens politikk virke på oss. Vi har en helt annen styringsform. Derfor har jeg alltid, så lenge jeg har vært frelst og forstått noe av dette, har jeg vært imot at kristne mennesker skal overhovedet blande seg inn i politikk. Det finnes ingen kristen politikk, eksisterer ikke. Kan du nevne én ting i politikken som er kristelig? Jeg spurte en som debatterte meg en gang på gata i Lyngdal, en meget kjent stortingspolitiker, jeg skal ikke si en annen på han, han er død nå forresten, men det er til overmål en gate her i byen som er oppkalt etter ham. Men nok om det, skal vi ikke... Tampen brenner. Nå skal vi ikke komme inn på det. Men jeg spørte han... han sier Daniel var politiker. Så sier Daniel var ingen politiker. Han var ikke stemt inn av noen. Han førte ingen valgkamp. Han var innsatt av Gud. Han var ikke innsatt av en statsminister, en diktator, som valgte et lite styre som skulle støtte ham. Han var ingen politiker. Så sier jeg til han, kan du nevne en eneste sak som du driver med som er kristelig? Ja, sånn da må jeg tenke meg om. Jo, sånn er det. Men han taler om denne, at jeg vil bygge min menighet. Og dødsrikets porter skal ikke få makt over den. Hvem er den? Det er den menighet som Jesus bygger. Han sier ikke dere skal bygge min menighet, men han sier jeg vil bygge min menighet. Men til det bruker han sine tjenere selvsagt. Men det er han som står bak det, han som står bak det. Det er nok så påfallende, jeg kanskje nevnte bildet før, når du ser et stort forretningsbygg eller hotellbygg eller en monumental sånn, av de store bygningene, rådhuset, blir bygd, så er det en masse plakater alle vil reklamere for. Det var vi som var elektriker, som står elektriker for dem. Det var vi som var rørleggere. Det var vi som var arkitekter. Det var vi som var ditt og vi som var datt. Malere. Alle vil ha sitt. Men når bygget er ferdig, så blir alle disse plakatene revet ned, og så er det bare... Byggmesteren, det er bare byggmesteren som står igjen. Altså det er bare hvem som er den som iverksatte det, og som står ansvarlig for det til syvende og sist. Enten det er kommunen, eller det er en hotellkjede, eller hvem det nå måtte være, så er det det som står igjen. Og jeg vil gi deg nøklene til himmelens rike, og det du binder på jorden skal være bundet i himmelen, og det du løser på jorden skal være løst i himmelen. Det vitner om et fullstendig fellesskap med himmelen og hans tjenere her nede. Det dere løser er løst. Det dere binder er bundet.
Det som er bundet i himmelen, det er bundet av dere. Det som er løst i himmelen, det er løst av dere. Ikke sant? Så her er det ikke noen diskusjon at jeg håper flertall i menigheten er med på å binde den situasjonen her og stemme den ned. Hvis himmelen sier, ja, vi har ikke bundet, vi har løst for den andre siden av saken, så er det den som er gjeldende i himmelen. Og da må han ha noen tjenere her nede som er våken nok til å vite hva er det som bindes i himmelen og hva som løses i himmelen. Og når det gjelder menighet og kirke og denne økumenismen som er i vår tid, så vet vi jo alle som sitter her, og mange som lytter til også, vet at vi i Nardus, vi binder mange ting som de andre har løst. Vi binder de krefter som så mange andre har løsnet opp for i den økumeniske læreløse, Guds bespottende, respektløs overfor Guds lære og for helligheten i Bibelen. Respektløsheten, den binder vi mens de andre løser opp for den. Men Guds menighet vil alltid være enig med røsten fra himmelen. Det tror jeg vi er enige om her i kveld. Amen. Hvert lem på legeme. Vi er jo lemmer på Guds legeme. Hver minste fiber og celle, hver minste lem på legeme, som er nevnt så mange ganger i Bibelen. Det er jo bygd med en styringskabel, for å si det sånn, til hodet. Den er bygd. Så nå er det selvsagt en motorikk i legeme hvor det ene samarbeider med det andre, men alt sammen er underlagt en styringskabel, eller hva skal jeg si, en fjernstyring fra himmelen, slik at ikke begge beina vil gå frem på samme tid. Men at en finner seg å stå et hakk tilbake når det andre skal frem, og så må det andre finne seg å stå et hakk tilbake når det første skal frem. Og sånn er det med hele Guds legeme. Det er bygd et system. Det er bygd et system. Sånn er den harmonien, og Jesu menighet, den er ikke bygd på sand. Og hvorfor er den ikke bygd på sand? Hvorfor sier Jesus at den ikke er bygd på sand, men den er bygd på fjellgrunn? Det er fordi at Jesus forutså at denne menigheten må bygges på fjellgrunn, for den kommer til å møte så mye stormer, og så mye skyldregn, og så mye flom, av alle mulige ting, at den er nødt til å være bygd på noe som holder i stormene. Alle kirker som er bygd av mennesketanke og med menneskesikringer, de har røket for lengst i grøfta. Ja, sånn er nå det. Så kan du si at den kraften og hemmeligheten som ligger i byggingen av Guds menighet, der ligger jo en veldig kraft i det å bygge. Ingen kan bygge noe uten kraft. Derfor så sier Jesus at jeg skal få kraft. For ingen kan bygge noe, ingen, hvilket fag du enn er innen, så skal det en kraft til det. Det er ikke bare til å løfte storslegger og til å, alt dette her, men til den minste lille pennespiss som skal tegne noe på tegningen, så kreves det altså en kraft. Så Guds menigheten er bygd med en kraft og en hemmelighet som ikke kommer fra åpenbaringer, apokalypse i verden. Den kommer ikke fra noen ting som er åpenbart utifra verden, en åpenbaring gitt ifra verden til menigheten. Men all åpenbaring over hvordan dette bygget skal utføres, kommer direkte ovenfra. Kommer ovenfra. Derfor kan vi ikke lytte til, og vi være veldig forsiktig. Ja, sier du det, sier noen av dere som sitter der ute i Facebook-land og hører på. Når jeg sier det, der må være forsiktig med å begynne å gå på bibelskolen. Dere må i hvert fall vite nøyaktig hva dere tror på, så dere kan vurdere det man hører, om det stemmer med skriften. For all vår kunnskap om frelse, dåp, menighetsliv, åndsliv, tjenesteliv, fremtiden, profesien, alt det bygger på en kunnskap. Men ikke bare en kunnskap med IQ, men en kunnskap gjennom åpenbaring. Det er bare fra Gud, og det er bare Gud som kan gi åpenbaring. Ja, kan hvem som helst få det? Ved å sette seg på en skolebenk på bibelskole, universitetet, studere teologiske emner, kan man bare få det sånn? Når han sier at ingen kjenner til det, uten Faderen kjenner Sønnen, Sønnen kjenner Faderen, det er en enhet som er fullstendig ett. Så de kjenner andre, den ene kjenner, sønnen kjenner faderrollen, faderen kjenner sønnerrollen, for sønnen er i faderen, og faderen er i sønnen, så de kjenner hverandre. Så sier han, det er en unntak fra regelen, de som han vil åpenbare det for. De som han vil åpenbare det for. Og derfor skal han si, Guds sanne menighet, hvem er den bygd av? Den er bygd av de
som han har åpenbart det for. Ikke noen andre. Så enkelt er det, og det tror jeg vi alle sammen er enige om. Det meste av det som vi ser bygges i dag, det er antikristens kirke og rike og kongedøm. Og noe av det ser vi, jeg vet ikke om det er rett det jeg sier heller en gang, men la meg bare si, jeg tenkte på det her på morgenen i dag, at når under fristelsen, vet du, etter Jesu dåp i Jordan, så ble han av ånden ført ut i ørkenen for å friste seg djevelen. Det er jo merkelig at han ble av ånden. Man skulle jo tro at han av djevelen ble ført ut. Men Bibelen sier at han av ånden ble ført ut. For å bestå den testen at Gud lar seg ikke friste av det onde. Ja, men han ble jo prøvd å friste til alt det gikk med oss. Gud lar seg ikke friste av det onde. Og den testen bestod han i de tre forskjellige prøvelsesaktene som Satan testet han på. Og en av de var at han tok han opp på tempeltinden. Så sier han, kast deg ut herifra. For han skal gi sin englebefaling om det. At de skal fange deg opp og bære deg på englevingene. Forstår du? Og veldig mye av det som er bygd, er det Satan som har ført noen opp tempeltinden. Ført dem opp der som tempelet ble bygd. Det er jo ikke selve tempelspiret, kjerketårn, det var ikke noe sånt. Men det var på den forhøyningen som tempelet var bygd. Og så sier han, bare kast deg ut herifra. Bare gjør det du faller i. Bare hiv deg ut i det. Kast deg ut i det. Så vil Herren sørge for at det går bra. Bare bygg denne kirka, så vil det gå bra. Bare gjør det som dere har tro på, så går det bra. For Herren skal gi sin engel og befaling. Så sier han, da kommer du inn på et område hvor du prøver å lure Gud med deg på noe som ikke Gud er med på. Og jeg tror mange har kastet seg inn i sine famøse planer om sine kirker, organisasjoner og kirkebygg. Og Herren sier, dere har gjort det, og dere har fristet, dere har prøvd å sette Gud på prøve om Gud aksepterer det. Og man sender noen engel på innvielsesfesten for å vise at dette er bygd. Og man sender den hellige ånd, sånn som han gjorde, og man kom selv, som da han kom i tabernaklet når de var ferdige, og i tempelet når de var ferdige, så kom han som en luende ild, ikke sant? Og gikk gjennom hele bygningen og tabernaklet og tempelet for å teste, og fant dette er bygd på ordet. Bygd på ordet. Pris til Herren. Så kan vi si at Guds menighet, eller Guds såkalte menighet, de som kaller seg Guds menighet, de har dessverre gjennom årene bøyd seg i underlegen maktesløshet og underlagt seg allting. I stedet for at vi er konger, ser vi altså blitt noen dørtjenere, eller hva skal jeg si, vi er blitt noen tjenere på den laveste trinn for myndigheten nok. Og noe av det som har skapt det kirkene, sånn som de er, noe av det som har skapt det. Nå skulle vi ha hatt tid en gang til å gå igjennom. Hva er grunnlaget for de forskjellige kirkesamfunnene? Og da tenker jeg på de protestantiske kirkesamfunnene. Du må huske at den første kirke etter apostelen, den første kirke som Bibelen taler om, jeg vil bygge min kirke, min menighet, min eklesia. Det er det som skjedde på pinsedag. Og i de første 30, 40, 50 årene etter det, og kanskje litt lenger, så begynte det å gli ut. Det er den første menighet. Så tror vi at, ja, det var pinsevenner. Ja vel, det kan man godt kalle de. De var i hvert fall dannet på pinsedag, i pinsens åndekraft. Så kan man si at så begynte de en veldig, så ble det en veldig motstand. Og jeg behøver ikke å komme inn på alle de tingene der. Men en god del som gjør at man viker av ifra det man vet er sant, er frykt. Det er frykten. Hva vil konsekvensene bli? Ser du? Altså, jeg skal ta et dårlig eksempel. Men du vet, da David sendte Joab ut for å telle menigheten, så hadde ikke Gud behag i det. Så Gud slo ned 70 000 mann. Drepte 70 000 krigere fra Israel. For å demonstrere at jeg har ikke behag i. Du har telt disse menneskene.
Jeg trenger ikke ditt antall. Derfor reduserer jeg det med 7000 mann. 7000 mann, ikke sant? Reduserer det. Jeg reduserer det. Gud spurte nemlig David, vil du falle i menneskers hender, eller vil du falle i Guds hender? Jeg vil straffe deg. Vil du bli straffet gjennom mennesker, eller vil du bli straffet gjennom Gud? Så resonerte David nok så logisk og religiøst, eller tenkelig. Han sier, jeg vil ikke at mennesker skal straffe meg, da kan jeg aldri vite utfallet, da er jeg ikke fem flate sure silverd. Men jeg vil la Gud straffe meg. Og kanskje mange i sin frykt sier, jeg vil heller at Gud skal straffe meg for jeg tok feil, enn at jeg skal bli straffet av mennesker. Forstår du? Jeg vil heller at Gud skal straffe meg, enn at mennesker skal ta avstand fra meg. Veldig mange er redde for mennesker. Det var kanskje dumt å komme inn på det, for da må du forstå det på en rett måte, eller så ble det jo dertil galt. Men det var frykt. Det var frykt som organiserte det første kirkesamfunnet i Nikea. Du kan si det, kan tidfeste Nikea. Nikea kirkemøte i år 325 etter Kristus. Det var som da blandet inn for å behage hedenskapen. Hele verden var hedensk. Og de var redd for å falle i mektige verslige åndsfyrsters grep, som var leder for store kirkesamfunn. Det kaller jo ikke kirke, men det er jo alle slags ismer og sismer, ikke sant, som regjerte i verden. Derfor så lagde man en religion som en blanding av Bibel og teosofiske ideer. Altså ideer som kom fra Babel. Ideer fra Babels forvirring. Og så innførte man til behag for hedningene, for man frykter hva vil de gjøre hvis vi annullerer deres store årlige Saturnalia-fest. Vi kaller den bare jul, og så feirer vi det som Kristi fødsel. Og så gjør vi det, og så gjør vi det, og så gjør vi det. Så blander du altså innvielsen av de små barna som ble innviet til Tammuz. De ble båret på moderens armer og frem til presten i Babylons tempel. Liksom. Og der ble de lagt frem, og der tok presten og tegnet en te på panna. Den teen stod for Tammuz, som var deres gud. Og så gjør bare presten litt lengre enn den der. Og så ble det et kors. Så merket de det med korset. Og så ble det akseptert av ren frykt, forstår du? Av ren frykt. Og det har jeg jo vært inne på mange ganger opp gjennom årene i de forskjellige fasene som det har. Men i Lukas 1 og vers 74 så står det at han frelste oss for å fri oss ut fra våre fiender sånn og gi oss å tjene ham uten frykt. Det er Guds menighets oppgave, det er å tjene ham uten frykt. Det er umulig å bli en god Guds tjener hvis det er frykt i deg for denne verdens ting. Så sånn er det. Det var det. Så de tok bort grunnvollen. Det var det de fjernet. Fjernet grunnvollen for menigheten. Det er bud nummer én. Du skal ikke ha andre guder enn meg. Meg. Troen på én Gud. Det var selve sannheten. Og han sier da i det som er sitert til Peter, på denne klippe vil jeg bygge min menighet. Og hva var denne klippe? Vil jeg bygge min menighet? Og over den menighet som er bygd på denne klippe, må dødsrikets porter tape sin makt. Og dødsrikets porter er alle mulige teorier om to enigheter, tre enigheter, teoisme, av alle mulige forskjellige slag, så er det de må tape sin makt overfor den fastsatte regelen at Herren er én, og hans navn er ett. Hør, O Israel, Herren Gud, Herren er én. Han alene skal du tjene. Alene skapte han himmel og jord. Det var han som skapte mennesket, står det i Malakias 4. Han som, én Gud har skapt oss, én Gud er vår far. Alt dette, én. Det forekommer 7742 ganger i Bibelen. At han er én, han er den ene, han er han, og så videre. Aldri med et flertallsord. Nei. Det har vi vært inne på, det har vi skrevet bøker om, og så videre, så det vet jeg om. Så
Han sier på denne klippen, han sier, derfor brødre, 2. Peter 1, vers 10-12, derfor brødre, legg en mere vind på, og gjør deres kall og utvelgelse fast. Ja. Jeg hørte en av de store pastorene her i Grimstad, som har en menighet her nede i Groseveien, stå og latterliggjorde i en preken for 2-3 dager siden, en frolending. Han stod og latterliggjorde læren om evig utvelgelse og evig sikkerhet. Uten ett skriftsted til å motbevise den store bibelske sannheten. I denne store himmel- og havkonferansen på Tromøya står Jørn Strand og latterliggjør de som ikke døper i 3 titler, Fader, Sønn og Helligånd. Her, sier han, i vår menighet skal vi ha dåp her, og de hadde stor dåp som kom inn i teltet. Her, sier han, her døper vi altså i Faderen, Sønnen og den Hellige Ånds navn. Jeg vet det er folk rundt omkring her, sier han, som ikke gjør det, men som døper i Jesu Kristi navn. Det gjør ikke vi. Vi døper slik som Jesus ba oss å døpe. Det går fjern hvordan det blir, og så kaller det seg pastor. Og til overmål, være populær pastor. Han sier, derfor, brødre, legg vind på det og gjør deres kall og utvelgelse fast. Ja, men jeg tror hverken på kall eller utvelgelse. Ja, men da kan du i hvert fall ikke gjøre det fast. Så sier han, for når dere gjør disse ting, da skal dere ingen under snuble, for på den måten skal det gis dere rikelig inngang i vår Herre og Frelser Jesu Kristi evig rike. Derfor vil jeg alltid komme til å minne dere om dette, enda dere vet det, og er grunnfestet i sannheten som er hos dere. Altså det som gjør vår kall og utvelgelse fast, det er mer og mer grunnfestet i sannheten. Det er mer og mer at vi blir grunnfestet i sannheten, og ikke la oss drive rundt av et hvert lærdomsvær ved menneskekløkt i vilfarelsens kunster, som Paulus skriver til Efeseren. Det er jo det. Han sier til, i hvem hver bygning, hør nå her, dere som er bygd opp på apostlenes og profetens grunnvoll, mens hjørnestenen er Kristus Jesus selv, i hvem hver bygning føyes sammen. Du og meg er en bygning hver for oss. Men det betyr ikke at vi er hver av oss er en menighet, men det er når vi føyer sammen at alle disse forskjellige bygninger, du er et tempel, jeg er et tempel, sant? Og når disse bygninger, han sier jo her, i hvem også dere bygges opp med de andre til en Guds bolig i ånden. Du kan ikke bygges opp alene til en Guds bolig i ånden. Skal du være med i Guds bolig i ånden, så må du være i en menighet hvor du er bygd opp sammen med de andre. Gud har inne ingen individuelle menigheter, eklesier, som andre omkring og sier, jeg er Guds menighet. Guds menighet, det er en avgrenset forsamling. Som fremgår så tydelig i Bibelen, at man måtte være, holdt på å si, blind på begge ørene, når man ikke så betydningen av en bibelsk dannet menighet, som er bygd opp på apostlenes og profetens grunnvoll, og mens hjørnestenen er Jesus Kristus selv. I Åpenbaringen 21, vers 14, og stadens mur hadde 12 grunnstener, og på dem navnene på lammets 12 apostler. Jeg siterte jo derfra det 5. kapittel, at en som sto der, og som hadde bokrullen i sin hånd, tror jeg kommer tilbake til det litt senere. Men Guds menighet, den er altså ikke bygd på Peter. Du er Peter, og på denne klippet vil jeg bygge min menighet. På denne Petrus, altså på denne klippen, det er én klippe. Det er ikke én klippe pluss Peter, men den ene klippen. Ikke sant? Det er Jesus Kristus. Han er klippen. Det står gjentatt i gang, og det har jo også holdt Bibelen i morgen. Det er ikke bygd på Peter, men på en åpenbaring som må gis videre. Peter fikk åpenbaring. Altså, da han sier kjøtt og blod, har ikke åpenbart det dette. At du er Messias den levende. Messias visste alle hvem var. Det var Gud selv som hadde profetert at han selv skulle komme. Han sa spå mot hyrdene i Israel, som røkter seg selv, og som ikke leger de syke, og ikke oppsøker de bortdrevne, ikke sant? Som ikke tar seg av menigheten. Så jeg sa, når jeg ser dette her, jeg sendte hyrder, men de røkter seg selv.
De åt av menigheten. De levde av menigheten. Han sier, kjøttet spiser det opp. Men det røkta ikke for henne. Så sier han, jeg vil selv komme og se til min menighet. Og det var han gjorde. Jehova sier det, jeg vil selv komme. Han sier ikke, jeg vil sende en adjutant. Jeg vil sende en slags kontorsjef. Jeg vil selv komme. Og det var det de visste. Det var det de visste. At Peter, han åpna døren. Jeg vil deg nøkkelen. Hva brukte han de nøkkelen til? Ja, det kommer jo å gå gjennom Peters brev og hele hans virke oss å se på. Men la meg bare ta en liten ting da. Det er ikke liten heller. Han var den som åpna frelsens vei og dåpen for jødefolket. Han preker ikke til verdens mennesker. Der når han står på i Jerusalem, på pinsedag, så sier han, når de sier, hva skal vi gjøre? Omvend dere, og enhver av dere lar seg døpe i den her Jesu Kristi navn. Ikke sant? Til syndsforlatelse skal du få den hellige ondskap. Han sier, enhver av dere lar seg døpe. Han åpna den bibelske dåp for jødene. Ja, men burde han ikke ha sagt? Burde han ikke ha sagt, enhver av dere lar seg døpe i Faderen, Sønnen og den hellige ånds navn? Nei. For Jesus hadde sagt at han skal døpe dem i navnet til Fader, Sønnen og Hellige Ånd. Amen. Og det skjønte jo Peter, han var ikke dummere enn det. Han skjønte, derfor sa han, der må døpes i den her Jesu Kristi navn. En av de kjente predikantene som alle kjenner navnet på, selv sagt, som reiste rundt i alle år med sine telt og møter, og noen som konfronterte ham da, med at jeg føler at det er rett av meg å bli døpt i Jesu. Jeg er bare døpt i tre titler, og det er ikke nok for meg. Og det var enda til en predikant i en frimenighet. Han fortalte meg det selv. Han sa, jeg kom til denne kjente predikanten og sa, det er noe i meg som sier, jeg kan ikke la være, jeg må bli døpt i Jesu Kristi navn. Nei, men kjære, du er jo døpt i Faderens og Helligåndens navn, sånn som Jesus sa. Ja, men Peter sier, den sier, det står der, og det står der. Så sier han, ja, Peter sier han. Vet du hva han sa? Ja, Peter sa jo det. Men du husker han sa det på pinse da, og da var han helt nyåndsdøpt. Og du vet hvor mye rart nyåndsdøpte mennesker kan si. Å, gode Gud, at det går an, sier jeg bare. Ja, da må man si at da burde man si farvel til å være noen forkynner. Finn på noe annet. Det var Peter som åpnet for jødefolk, som sa. Det var Peter som åpnet for samaritanerne. Husker du det? Da Philip var i Samaria, og mange overgav seg og kom til troen, og så videre og så videre. Og Philip ble sendt, vet du, til den øde vei til Gaza, hvor han døpte denne hoffmannen i Jesu navn og alt dette her. Så kalte de på Peter og Johannes til å komme opp til Samaria, og Peter fortalte dem hvordan de skulle døpe, så døpte dem i Jesu Kristi navn. Det var Peter som åpnet for hedningene. Det var han som kom til Cornelius hus. Han var en italiener. Ikke alle italienere som er katolikker, sikkert var ikke Cornelius. Det var før den tid, så det ble noe sånn. Men han kom i hvert fall der og underviste Cornelius hus at de måtte døpes i Jesu Kristi navn. Så han hadde nøklene som hjalp både for jødene og for samaritanene. For Jesus hadde sagt at han skal forkynne evangeliet for jøder, hedninger, samaritaner og hedninger, ikke sant? Fra Jerusalem, Judea og Samaria, ikke sant? Jøder og Samaria, like til jordens ende og hedningene. Paulus, han åpnet dørene ut i verden og menighetens apostoliske suksesjon. For spørsmålet er, gikk den åpenbarelsen som Peter hadde, og som han står fremme på pinsedag, som jeg siterte her, og som Paulus hadde, som jeg skal komme tilbake til, gikk den ut, døde den ut med dem? Eller var det sånn at det var noen som ble valgt ut og kalt ut og utvalgt av Gud til å bringe disse sannhetene, grunnleggende sannhetene, videre? Eller var det overgitt til kirkefedre som Irenaeus og Tertullian og Justin Martyr og alle mulige andre Luther? Var det overlatt til alle dem? Nei, Gud har alltid hatt en rekkefølge som har fulgt den første menighetens tro og lære. Og vi er blant de siste i den rekkefølgen. Som en annen stafettpinne som bringes fra den ene løperen til den andre, så er vi med å ta imot den siste økte på denne stafetten. Og derfor så åpner Paulus opp, og han sier i 2. Timoteus 2:2, så sier han til Timoteus, og det som du har hørt av meg i mange vitners nærvær,
overgi det til trofaste mennesker som er duelig også til å lære andre. Altså, det du har lært av meg, bring det videre, og du får sikkert noe nytt som ikke jeg har kommet på, og så videre. Han sier, bring det videre til trofaste mennesker som er duelige til å bringe det videre, bringe det videre, bringe det videre. Og sånn sa sikkert også Timotheus, selv om det ikke står i Bibelen, så kan det være Timotheus også sa det, når han var ferdig med sin tjeneste, sa det til sin nærmeste medarbeidere, så sa han, det dere har lært av meg, det har jeg lært av Paulus, og det må dere bringe videre, bringe videre, bringe videre. Uavkortet, uredigert. Ikke skrive noen egne katekismer, for Guds skyld, men bring det videre, usensurert og uredigert. Sånn som det fremkommer sånn ifra begynnelsen. Galaterbrevet 1.1 sier Paulus, apostel. Han forteller sin egen artikkel. Paulus, apostel. Ikke av mennesker. Eller ved noe menneske. Hvorfor sier han det? Ja, jeg vet ikke. Men det kan bli for det at han sier, jeg ble ikke kalt inn på teppet. Sånn som en viss annen som ble valgt ved et demokratisk valg, som heter Mattias. Når Judas hang seg og alt dette foregikk, og han var ute av bildet, så kom jo apostlene sammen i Apostlenes gjerninger 1, og så valgte de en som skulle være i stedet for Judas. Og etter dette valget og loddkastinger, forstår du, som de da foretog etter sånn gammeltestamentlig rolle, når du ikke hadde Urim og Tummim, når den guddommelige åpenbarelsesutvelgelsen var gått i stå, så er det at Salomo sier at lodd ristes i kappens fold, men resultatet kommer fra Herren. Altså, ja. Men nok om det, i hvert fall så var det Paulus han sier, jeg ble ikke valgt inn, hverken ved noen loddkasting, eller ved noen apostelmøte som vedtok at jeg kunne være, det var to kandidater, vet du, så kastet de lodd om de to kandidatene, og loddet falt på Mattias. Paulus var ikke med noe, i noe sånt, derfor sier han Paulus, apostel, ikke av mennesker, eller ved noe menneske, men ved Jesus Kristus og Gud Fader, som oppvakte ham fra de døde. Hvorfor sier han som oppvakte han fra de døde? Jo, for det at Paulus var den apostel. De andre var valgt ut til apostel, bortsett fra Mattias. De var valgt ut til apostel mens Jesus levde. Men her er det at Jesus velger ut en apostel etter han er død. Ikke sant? Så sier han oppvakte han fra de døde, og alle de brødre som er hos meg. Han skriver, jeg skriver dette brevet, og alle brødre som er hos meg, er med og skriver dette brevet til menighetene i Galatia. Ja, så kommer dette med den katolske kirke, som har tatt seg en maktposisjon i et hierarki. Altså en pyramideoppbygging av en maktstruktur, hierarki, som Gud ikke hadde gitt dem. De har ikke hentet sin modell til dannelse av menighet og struktur ifra noe som står i Bibelen. Jeg satt og leste igjennom i dag den katolske kirkes begrunnelse, som du også kan lese på Wikipedia eller Store Gyldendal leksikon eller noe. Så kan du lese om den utvelgelsen som de kom frem til ved utvelgelse av kardinaler, biskoper, erkebiskoper og senere kardinaler, som det er nå i dag ca. 130 stykker, som alle sammen er kronprinser, som sånn sett kan bli pave neste gang ved en avstemming som er hemmelig. Så det har vi jo vært med på, vi som er gamle noen ganger, sett på dette her sirkuset derifra Vatikanet. Men ingen med treenighetslære har fått de himmelske nøklene. Peter fikk nøklene fordi han hadde en rett lære om den ene Gud. På denne grunnlaget, på denne klippet, på denne åpenbaringen, han sier, dette har jo ikke sugt av ditt eget bryst, dette er ikke åpenbart av kjøtt og blod, men det er åpenbart alene av min himmelske far. Så sier han, på denne åpenbaringen vil jeg bygge min menighet, hvilket forteller meg at ingen menighet som er bygd på treenighetslæren, er i besittelse av disse nøklene. Kirkefader Irenaeus, som var Polykarps elev i Smyrna, så det ble liksom
like etter apostelen for så vidt. For Polykarp var jo, var ikke han disippel av, elev av Johannes, og så får han en elev igjen som da heter Irenaeus, og han ble siden biskop i Lyon, og han var en innbitt motstander av alle disse radikale kjetterne fra den opprinnelige kirken. Han begynte i et motstand, og han skrev en bok mot kjetterne. Og den ble veldig kjent, og han formet læren om den apostoliske suksesjonen. Så forteller at de som, den som er pave i dag, som er pave Frans, en gammel jesuit og prest og overhode, han er i rekkefølgen helt tilbake til Peter. Og det kan de da i den apostoliske suksesjonen føre tilbake til Karl, til kardinalen Rebiba, som døde i år 1504. Og hvorfor kan de ikke føre det tilbake lenger enn til 1504? Hvem som da var pave, og hvem som overtok pavestolen etter han og han og han og han. Nei, de kan ikke det, for det er ikke noen nedtegnet dokumenter som forteller det. Så det andre er bygd bare på muntlige gjetninger og overleveringer. Og derfor så har de altså, der fantes ingen nedskrevne. Så antall paver fra Sankt Peter, som da er Peter i vår Bibel, Sankt Peter, og frem til den nåværende pave Frans, så er det altså 266 som har dinglet med dette nøkkelknippet, som de ikke har fått av Jesus, men de har fått av djevelen selv. De har fått av djevelen selv til å låse opp de dørene som djevelen vil ha låst opp, og stenge de dørene som djevelen vil ha stengt. Ja. Hvorfor har de ikke stengt dørene for oss? Nei, for de har ikke makt over Guds menighet. Det sier han. Sier at over disse menighetene har ikke dødsrikets porter noen makt. Antroposofen, den siden, og siden hun var teosof, altså, hva er en teosof? Det er en som kombinerer teologi med teosofi. Og okkultisme, altså som blander inn okkulte tanker, som de arvet fra Babylon, med det som jeg sa, med teologi. Og hun, altså, hette Martha Steinsvig, og skrev i 1928 denne boka, som ble dømt, hun ble dømt av norsk høyesterett. Hun skrev en bok som heter Sankt Peters himmelnøkler, hvor hun blottlegger den katolske kirke og den jævelskap og umoral og løgner og fusk og fanteri som har bygd denne kirken opp gjennom hele historien. Hun skrev den, og hun ble dømt, og sånn som jeg har lest, så var ikke det så veldig usannsynlig, for høyesterett Jesuitiarius, øverste leder for høyesterett, var jo selv en jesuit, en katolikk. Så sånn var nå det. Så cirka 130 kardinaler er nå kronprinser og kan bli ny pave. De går aldri, alle sammen går med en liten pave i magen antagelig. Så tror jeg vi skal neste gang, vet du, komme inn på og gå litt videre på kirkens frykt og underkastelse som skyldes at vi har tilbøyelighet til bare å se på vårt tilstand i frelsen, og ikke vår stilling i frelsen. Forstår du? Vi har bare tendens til å se feil og mangler til kortekommenhet, og du skulle, og du burde, og du måtte, og hvorfor ditt, og hvorfor datt, og så videre, i stedet for å se at i Kristus er vi fullkommen. Og derfor så trenger vi en forkynnelse, som vi også prøver å legge vind på, og fremstille hvert menneske fullkommen i Kristus.